Nei, dette er i blodet. Nei. Det går ikke. Er du klare? Ja! 3, 2, 1, kjør! Gjør som Ranne, gjerne hoppe hvis dere vil. Hvis dere har litt mer effekt ut av det. Men det er hun. Vi kan få sett på henne. Hoppa? Oi, kan jeg bare få hoppa? Hva med faen? 15. Greit, ned! Er du klar for push-up? Klar! Kjør! Høye kneløft. Klare? Kjør! Men Morten, han sa høye. Ja, det er jo klart oppe i haka. Veldig bra! Siste gang vi kjører på. Han gjør som Solveig, ja. Nå kommer vi inn i en bra trakt, så nå slutter vi ikke. Vent til sola står opp. Kom igjen! Ja, så går vi ned. Rygg. Klar. Pip. Kom igjen. Nå er jeg i hvert fall rett inn på leiligheten og sove. Undervisning får bli ettermiddag. Det hviler riktig. Jeg gleder meg til å få en rosa farmen. Greit! Opp! Du skal bare kjempe på han, burpee! Ta 6, kjell! Stykken! Ja, herregud, det maser med 6-en! Ja! Ja! Du ligger etter, kjell! Jævla militær i faen! Kom igjen, kjell! Ja! Tar du 7? Ja! Ja! Smalt grep! Armheving! Gå ned på knea hvis dere har problemer, det har jeg nå. Klare? Ja! Kjør! Mye rart man finner på. Ja! Ja! Utfall bakover! Klare! Kjør! Innfall bakover og utfall bakover. Anfall på sula. Høyrevisningen startet. Ja! Gjør klart til avslutning! Full pepper! Monkey climb! Vi mangler litt sitronpepper! Ja! Kjør sitronpepper nå! Ja! Bra! Bra jobba! Jeg sier ikke at jeg tar en til. Å kjøpe, og fordi man konsumerer allerede en del produkter, og går inn og kjøpe 500 volum og få 35%. Og det som skjer da, når konsumet går opp, det er jo at den tiden som hver enkelt distributør investerer, gir en bedre avkastning. Nei, på Holmevann. Ja, det er i våre.
Det var 30-34. Ja. Vi koser oss litt her. Ikke så verst vær. Det ikke noe sol, men det går fint å være her. Og etter det her nå skal vi gå over der, over Joksavann, og prøve återen litt. Ja, det litt ditt løsning av de. Her er Team Kirkeng ute på hard jobbing her. Vi har delt inn i kokkelag. Det ser veldig bra ut. Det laks på menyen her, du kan se. Og her borte beinhard jobbing med mandler. Her ligger det tydeligvis klart til dessert. Og her ute, vet du. Disse syklistene kan brukes noe annet enn å bare... Her er Ole Kristian Fagerli dekket på bord. Her er mitt bord. Bord der. Utsikten utover der. Og... Nei, det er helt topp. Dette blir bra. Alt dere ser er frakta fra nærområdet. Skjell og kvister er det liv som har gått og plukket hele dag. Og i natt, når dere andre hadde kos. De der serviettene dere ser, det symboliserer et skjell med navnet deres, så den symboliserer at dere er en perle. Oh. De største perlene har jo Per Morten og Kjerstin selv sagt fått. Yes. Og det var veldig naturlig, så det ble bare sånn uten at vi tenkte over det. Ja. Da Frida forteller hvem som har vært med på teamet. Team Kirkeng består da selvfølgelig av Heidi Bøller, av Sissel og Jan, og Liv, og Henning sitter der, og meg og Ole Kristian. Så vi har hatt et utmerket samarbeid i hele dag. Vi har kost oss så fælt, det har vært veldig, veldig hyggelig. Og alle har virkelig trådt til å vise seg fra sin aller beste side. Det er ikke mange mennesker, altså, det kan jeg garantere, som har trådt på gulver som er vasket av selveste Ole Kristian Fagerli. Det er en jævlig godt, for han vasker alle våre hjemme. Men det har de gjort i dag, og det synes jeg bare er et fantastisk symbol på innsatsviljen vi har hatt her i dag. Så hjertelig, hjertelig velkommen alle sammen, og da selvfølgelig spesielt til de som sitter perlene her borte. Og vi er helt sikre på at dere kommer til å nyte hvert eneste øyeblikk, hver eneste lille bit dere tar i munnen. Velkommen! Takk.